Velkommen til min videoblogg. Ja, dette er Robin Elias Bekkvolds videoblogg. Tralalalala, oi, oi. Hei og velkommen til videoblogg her på waste.blog.no. Beklager disse to fyrtårna som stikker ut av nesa mi. Det er kviser, heter det på godt norsk. Jeg sto opp på morgenen i dag og så dem i speilet og fikk fnatt. Men sånt skjer. Sånt er livet, som Anita Lindblom ville sagt i sangen sin. Ja, da kan vi sette i gang her da, med spørsmålsrunden, synes nå jeg. Ok, da begynner jeg. Bor du i Fredrikstad fast nå? Det gjør jeg. Jeg bor sammen med mine samboere, Anne og Camilla. Så sånn er det. Har du kjæreste? Nei, det har jeg ikke. Hva ser du på TV? Vi ser ikke på TV, for vi har ikke TV-abonnement. Så derfor så ser vi ikke på TV, men vi ser på programmer og sånt da. DVD-er og sånt, og jeg er, for tiden så er det frustrerte fruer som er i vinden hos meg. Kjempefin blogg, takk skal du ha. Hei, koselig at endelig kommer over. Hvorfor begynte du å blogge? Det er fordi at jeg hadde en venninne som blogget, og derfor så ville jeg også blogge. For jeg synes det var kul. Hvem andre blogger leser du? Jeg leser ingen sine blogger lenger. Jeg titter innom noen sin innimellom, men jeg er ingen fast tilhenger av noens blogg. Hvilken linje gikk du på videregående? Jeg gikk noe som et studiespesialiserende formgivningsfag. Det er en allmenn linje med formgivning. Hva har du tenkt å bli når du blir stor? Jeg har tenkt til å bli enten musiker eller manager eller et eller annet sånt. Jeg har lyst til å bli et eller annet innenfor musikk, for jeg elsker musikk. Har du brukt regulering? Nei, det har jeg ikke. Jeg har egentlig ganske rette tenner til å ha ikke brukt regulering, synes jeg da. Hvor mange timer tilbringer du på PC-en i løpet av en dag? Jeg tok en Facebook-test for ikke så lenge siden, og hvor det sto hvor mange timer jeg gjennomsnittlig hadde brukt på dataen da, eller på Facebook da. Og jeg tror det var bortimot 5-6 timer ja, da. Det er mye, men ja. Sånn har ungdommen blitt nå til dags. Hvor mye melk drikker du i løpet av en uke? Det er jeg ikke helt sikker på, men jeg er veldig glad i melk, så det er det. Det er det går mest av, for å si det sånn. Kan du hilse til William? Hallo, William. Det er ynglingsrett, det har jeg dessverre ikke penger på. Jeg er veldig glad i, lapskaus da. Mors hjemmelagde lapskaus er veldig god. Når og hvordan var ditt første kyss? Jeg tror det var i Fyrveien. Nei, jeg er ikke sikker på. Jeg har i hvert fall bort på Mineberget. En venninne som jeg hadde, som vi kyssa. Det var små før skolen, før barneskolen begynte. Så tenkte vi at vi hadde sett det på film og sånn, ikke sant? Vi hadde lyst til å prøve det og sånn. Så var det begynte det sånn her først, at vi skulle liksom nærme oss, sånn sakte. Så ble det sånn, nei! Så vi gjorde en gang til. Så fisa vi litt av ut, altså. Vi kyssa! Dere vet hvordan det er å være barn, gjør dere ikke det? Beklager mitt busstue. Ja, ok. Lengste lattekrampa du har hatt? 9,5 time. Nei, vet du, jeg vet ikke jeg vel. Hvorfor Waste? Fordi at det var kallenavnet mitt. Jeg ble kalt Waste. Eller jeg blir kalt det enda. Vet at det er kanskje litt frekt spørsmål å spørre om, men er Anne seriøs på bloggen sin, eller er det bare tull? Da, sier at hun må begynne å blogge igjen. Det er en seriøs blogg. Hun er bare seg selv, og hun har dysleksi, så det kan hende at folk kan tro at hun tuller, men det er faktisk en seriøs blogg. Er du og Lars gode venner? Holder dere kontakt? Vi holder ikke kontakt lenger. Hvilken stjernetegn er du i? Er i vekten? Har du noen kallenavn? Waste, jo. Har du blitt arrestert før? Nei, men jeg har blitt stoppet av purken en gang jeg kjørte uten bilappen. Ja. Og da fikk jeg 8000 i bot. Og 6 måneders utsettelse på lappen. Så ikke gjør det, ungdom. Sexieste kjendisen. Der må jeg nok bare si seg kjefen, altså. Blir du mobba på bloggen ettersom du har satt på sånn godkjenning på nye kommentarer? Nei, jeg gjør ikke det, men jeg vil helt ha kontroll over hva som blir lagt ut tilfellet noe stygt blir sagt om meg, eller meg driter jeg, men vennen min da. Hvis det blir sagt noe stygt der, så er ikke det så veldig morsomt for dem. Hva er ditt største ønske? Å bli lykkelig, ja. Yeah. Nei, sånn som alle andre, bli rik, ha drømme kjæresten.
stort, fint hus med. Og aldri ha problemer. Hvorfor kan dere ikke spise noe søtt? Vi trener jo, og vi vil ikke ødelegge den treningen. Da får man best utbytte av det hvis man ikke spiser dårlig mat. Og derfor har vi valgt å ta en kontrakt hvor vi ikke spiser noe dritt mat. Er ikke det logisk at bringebær eller jordbær, jordbær, slå en baby, eller drepe en kanin? Ja, da vil jeg vel heller drepe en kanin. Ikke så farlig med en kanin. Snilleste jeg har gjort. Bæsja i en kurv. Har du vært i utlandet? Ja, jeg har vel det. Trives du i Fredrikstad? Ja, det gjør jeg veldig godt. Det er veldig flott by. Hva føles best, å bo hjemme eller sammen med venner? Det er bra på hver sin måte, altså. Det er veldig deilig å bo her sammen med venner og kunne bestemme over seg selv. Men samtidig så er det deilig å bo hjemme også, for da har man liksom en som passer på seg. Hva er ditt forhold til fotball? Ja, fotball er gitt. Fotball, smotball. Det er vel det kjedeligste man ser på TV i hvert fall. Så der har du det svaret. Det er jo gøy å spille det med venner da, som på amatørmessig plan. Hvilke årstid liker du best? Sommer så klart. Beste blogger? Meg. Vil du noen gang bli pappa? Ja, det vil jeg. Beste forfatter? Kødder du? Jeg leser ikke bøker. Har du god selvtillit? Jeg vil påstå det. Ynglingssang akkurat nå. Og det er den der Bruno Mars, den der Grenade. Nei, Granade. Grenade. Nei, hvordan heter den? Den er den her. Det er den. Train for you. Ok. Det er i hvert fall den. Men hvilken farge har du på sokkene akkurat nå? Jeg har ikke på meg sokker. Jeg har på meg sånne tøfler. Har du noen gang hoppet i fallskjerm? Nei. Det har jeg ikke gjort. Nei. Kunne du tenkt å prøve det? Ja. Det var gøy det, men jeg har ikke lyst til å prøve nå. Nei, jeg tar tilbake, jeg har ikke lyst til å prøve. Ha det godt, da.